velkommen tilbake til en ny episode av Stone & Pope podcasten. Som vanlig så Andreas Udeme. Hei. Og i dag har vi fått besøk av Andrea Henjesson. Velkommen. Tusen takk. Du spiller for Sogndal FK Dame. Er kaptein der. Akkurat nå er du dessverre skadet. Men vi skal ta oss en liten prat allikevel. Ja, som vi alltid pleier å gjøre når vi har fått en spillerbesøk, så spør vi gjerne litt om karrieren din og sånn da. Så kanskje du kan begynne å si litt om hvor tid du begynte å spille fotball. Da var vi for Cyril, kanskje? Ja, det stemmer. Så jeg begynte vel når jeg var, ja, cirka når jeg begynte på skolen, 5-6 år. Så spilte jeg der frem til jeg var 15, tror jeg, så meldte jeg overgang til Kaupanger, etter jeg da allerede hadde hospitert med deg en stund. Så jeg spilte i Kaupanger nå frem til det ble Sogndal da, før sesongen i år. Hvordan var den overgangen fra Cyril til Kaupanger? Var det liksom sånn et slags steg for å satse litt på fotballen da, siden du gikk til Kaupanger? Ja, det var jo på en måte for å ta steget videre. Jeg hadde jo veldig fin tid i Cyril også, der jeg på en måte fikk hospitere med, på en måte spilte litt med gutta, litt med deg på min alder og litt med deg som var litt eldre. Og det var på en måte et naturlig steg da, å gå til Kaupanger, fordi det var jo de som drev med damesatsingen i fylket på den tiden, og hadde jo hospitert litt med det også. Og det var på en måte, ja, det er jo en overgang fra å spille jentefotball til å plutselig spille damefotball. Som du sier, så var jo Kaupanger det beste laget i fylket på det tidspunktet. Husker du hva divisjonen det var i da? Da spilte de i andre divisjon, og det var jo da et mål for deg å rykke opp til første divisjon. Så første sesongen min så spilte vi i andre divisjon, ja, og rykke opp til første. Og så spilte vi to sesonger i første divisjon før vi, ja, rykket ned til andre. Ja. Fikk du mye spilletid der i starten, eller? Nei, i starten så spilte jeg mest for andre lag i deres, men jeg hadde jo veldig bra treningshverdag da, med første laget. Og jeg brukte litt tid for å på en måte takle den overgangen fra å være jentespiller til å bli damespiller. Så ja, jeg brukte jo i alle fall den første sesongen til å på en måte vende meg til nivået litt da. Og så de siste sesongene mine i Kaupanger, så ja, fikk jeg mer og mer spilletid og ble egentlig fast på laget etter hvert. Og så kommer du inn på et Kaupanger-lag som er ganske ung spiller, og jeg vil anta de hadde en del sånn litt mer rutinerte da. Hvordan var det å ha den rollen i spillergruppa? Ja, da var jeg, så du sier, en av de yngste, og det var veldig mange, i alle fall de første sesongene, så var det veldig mange eldre spillere med mye erfaring. Så det var på en måte, det var veldig lærerikt, og jeg lærte jo veldig mye, og det var jo veldig mange på laget som jeg så opp til. Ja, så jeg tror jeg hadde veldig godt av det, for da kom jeg på en måte fra Cyril, der jeg hadde på en måte hatt en viktig rolle i laget, og på en måte, ja, sånn at rollene ble på en måte litt snudd igjen, og det tror jeg var veldig viktig for utviklingen også. Og så, om jeg har fått riktig tall på fotballforbundet sine siden, så spilte du 46 kamper for Kaupanger. Jeg tenker ikke mye du har kontroll på deg selv, men jeg håper det stemmer. Og så har du selv sagt litt for Jente 19 og litt for Kaupanger 2. Og så fant jeg at du hadde skåret to mål for Kaupanger. Stemmer det? Det kan sikkert stemme. Jeg er ikke den som skårer mest mål. Husker du de målene? Ja, jeg tror kanskje de lurer på om det ene var i alle fall hjemme. Husker jeg, tror jeg kanskje mot Fløya, hvis jeg ikke husker helt feil. Stemmer. Og det andre, det var mot Byåsen, hvis jeg ikke tar helt feil. Det kan stemme. Nå har ikke jeg helt oversikten selv, men det var i hvert fall to mål jeg fant. Det kan godt hende, jeg lurer på det. Og så nevner du er jo ikke nødvendigvis en storskårer, sånn, men du har jo litt mer ansvar bakover banen da. Har du alltid hatt den posisjonen? Jeg har alltid spilt på midtbanen. Når jeg spilte i Cyril, så ja, jeg har egentlig alltid vært en sentral midtbanespiller. Men de første sesongene på Kaupanger, så som sagt, så var det veldig mange eldre og rutinerte spillere, veldig mange gode spillere, så det var vanskelig å på en måte komme inn
få plass i den rollen sentralt på midten. Så da spilte jeg litt forskjellige posisjoner. Jeg spilte vel litt kant og litt mer offensivt på midten. Så det er på en måte de siste sesongene nå jeg har mer fått den defensive rollen på midtbanen. Og så tenkte jeg å spørre litt om den overgangen fra Kaupanger til Sogndal. For det er jo noe som skjedde før denne sesongen her. Og så vet vi jo at jeg jobber jo litt med det i litt stund. Men kan du si litt om hva det som spillere synes om det? Ja, jeg synes det har vært en veldig fin overgang. Som sagt så hadde jeg veldig fin tid i Kaupanger òg. Og jeg synes det var veldig bra opplegg der. Men samtidig så tror jeg nok det var helt nødvendig at Sogndal på en måte tar over den satsingen nå. Det er jo, vi har jo fått en helt annen tilgang på en måte. Fasilitetene er jo kanskje den største forskjellen. Og det er jo veldig mange som går på skole her. Og du har på en måte skole og trening og idrettssenter og alt på en plass. Da. Så det er veldig ja, bra tilrettelagt rundt. Og en har jo på en måte kvelds en gang i veka og analyse. Ja. Så det er veldig bra opplegg nå, da. Denne overgangen til Sogndal, føler du at det kan være litt av grunnen til at det har gått så bra i år? Hadde man vunnet så mange kamper og fortsatt vært Kaupanger, og man kanskje ikke hatt like mange ressurser? Da? Det er litt vanskelig å svare på, ja, sikkert. Ja, det er jo litt vanskelig å si. Men absolutt så tror jeg det kan være en medvirkende faktor. At på en måte alt rundt er så bra da. Og så har jo vi merket bare det å få spille ut på stadion her, gir oss jo veldig mye. Og dikka i saftkokeren også har jo vært helt fantastiske. Og det gir oss jo virkelig ekstra energi med alle som stiller opp på tribunen også. Så jeg tror det absolutt har vært viktig, ja. Og så, nå husker jeg ikke helt hvor mange det var, men det har vi fått inn litt nyere spillere også når det er slått sammen med Sogndal. Kan du si litt om det, hvem som eventuelt har kommet inn og hvordan det endrer seg? Ja, det er vel de fleste samme spillerne, tror jeg, som spilte siste sesongen på Kaupanger. I forhold til de første sesongene mine på Kaupanger, da, så er jo det er vel bare jeg, tror jeg, som er igjen fra da. Men siste sesongen på Kaupanger, så er det vel mye det samme laget nå, da. Vi har fått inn noen nye unge talent. Men utenom da, så er vel det egentlig mye det samme, ja. Det var vel en del spillere som hospiterte inn til Kaupanger kanskje siste årene også. Ja. Så, så det har på en måte meldt årgang nå, da. Ja. Du gikk jo fra å være en ung spiller da på Kaupanger nå til å være en sånn stor lederrolle nå i et veldig ungt Sogndal-lag. Merker du selv når du begynte å liksom ta steg opp og bli litt mer sånn kaptein på laget? Var det noe du tenkte over, eller skjedde det veldig naturlig? Eller? Ja, det er jo på en måte en litt stor overgang, ja. Fordi at, ja, sånn, det, som jeg sa, så de siste sesongene, så er på en måte, eller ganske lenge, så er jeg vært en av de yngste, på en måte. Og sett veldig opp til de som på en måte er eldre og mer erfaring. Så på en måte plutselig skulle ta den rollen selv har jo på en måte, det krever jo litt, men jeg føler på en måte det har skjedd ganske naturlig, og at jeg også har lært veldig mye av det, og egentlig hatt godt av det. Og så nevnte du litt om det i stad også, for så vidt. Men hva vil du si er den største forskjellen på treningene nå og i kamp nå, i forhold til hvordan det var på Kaupanger? Har du merket noen forskjell der? Nei, ikke sånn. Jeg føler vi på en måte gjør mye det samme. Sånn, vi legger ned den samme innsatsen og på en måte i treningshverdagen og kamphverdagen. Men det er jo litt det at du på en måte kanskje har litt mer overskudd til på en måte. Det er jo kortere reisevei, og det er litt bedre tilrettelagt. Ja, og da på en måte få trene her, det er jo litt forskjell akkurat i dag. Vi har jo snakket med treneren din, Robert, her før. Da, og nå blir jo endelig kjekt å høre fra noen av spillerne. Hvordan er han? Hvordan er det å ha han som trener? Hva er styrkene? Er det noe som irriterer deg til og med? Nå vil vi vite alt der. Nei, jeg synes han er en veldig flink trener. Han stiller krav, og jeg elsker jo trenere som stiller krav og gir beskjed om, han gir beskjed om hvordan han vil ha det, og ja, hva han forventer da. Og er veldig god på å gi tilbakemeldinger. Ja, så egentlig, jeg har alltid likt trenere som stiller krav da. Vi har jo merket godt at han,
han kan, altså han ikke så veldig stille av seg da. Rekner med det ganske likt på trening og at han gir beskjed hvis det noe han ser skal endres. Ja, du hører han. Da gjør du. Men så akkurat sånn for min del, så når jeg er i trening og kamp, så går jeg litt inn i min egen boble. Så det er faktisk ikke alltid jeg får med meg det som blir sagt fra sidelinja. ok. Du har spilt 12 kamper for Sogndal i år. Og så i bortekampen mot Frigg så fikk du dessverre en skade. Kan du fortelle litt om hva som skjedde der? Ja, jeg var uheldig og røyk korsbåndet da. Det var jo egentlig en helt ufarlig situasjon. Så følte jeg vel egentlig bare at foten svikta, og jeg på en måte, jeg kjente jo med en gang at det var noe som var veldig feil. Så ja. Mm. Vi var jo på kampen begge to, så vi skjønte jo ikke hva som skjedde med en gang, men vi skjønte jo at det var veldig alvorlig i hvert fall, for, altså utifra reaksjonen, sant? Jeg merket jo at her var det noe som gikk gale. Jeg hørte på reaksjonen på tribunen også, for det gikk for å være ganske god stemning, plutselig bare ble det helt stilt. Ja. Og da skjønner man jo at det har skjedd et eller annet. Så det var jo selvsagt ikke kjekt. Hvordan ser status på den skaden nå? Vet du hvor lenge du skal være ute og sånt? Nå skal jeg operere nå 21. september, så litt under 2 uker. Så nå, perioden etter skaden da, så var det jo, det var på en måte de første 1 til 2 ukene som var verst. Og så etter da, så har jeg egentlig følt meg ganske bra, utenom at jeg selvsagt kjenner at kneet er ganske ustabilt. Så nå går det på en måte i masse styrketrening for å på en måte være best mulig rustet til operasjon da. Og så ettertid av operasjonen, det er jo ganske lang opptreningsperiode. Det blir jo først litt krykke, og så på en måte begynner opptreningen da. Og det sier vel, ja, det blir jo noen måneder i alle fall. Det er jo litt sånn individuelt og hvor lang tid det tar. Men det er jo en skade som tar ganske lang tid da, å bli bra til. Vi har jo hørt om spillere tidligere som har hatt samme skaden som har vært ute veldig lenge, så det kan jo ta litt tid dessverre. Men ja. Har du vært mye skadet før også da? Er det noe? Ja, jeg har vel dessverre det da, så jeg har på en måte litt erfaring med det. Men jeg har ikke hatt så store skader, og jeg har ikke operert for heller. Men jeg røk jo et leddbånd i ankelen i oppkjøring til sesongen i fjor da. Så da begynte jeg vel å trene at vi laget 2 uker før seriestart. Så den sesongen også ble jo litt sånn halvveges, i og med at jeg egentlig ikke var helt bra igjen. Altså har jeg jo hatt litt sånn, ja, mindre skader opp igjen da, og har slet litt sånn med belastningsskader og litt forskjellig. Så jeg håper at det ikke blir meg nå når jeg er klar etter det. Og at jeg lærer litt av denne perioden også, og på en måte, ja, får trent meg skikkelig opp igjen. Mm. Da håper vi på selvsagt at du kjente tilbake enda bedre. Mm. Og så tenkte jeg vi skulle snakke litt om sesongen som har vært. For det har jo vært en ganske bra sesong. Og laget ligger godt an til en god plassering. Første kampen, vi snakket litt om det nett før vi begynte å spille inn her, at det var 5-0-seier. Kan du si litt om den kampen og hvordan det var å komme i gang? Ja, det var jo veldig kjekt først og fremst å komme i gang, og det var knyttet veldig mye, eller jeg kjente på det selv i alle fall, at jeg var veldig spent før den første kampen, litt med tanke på at vi spiller jo en ny avdeling i år mot lag som vi ikke har spilt mot før, så det var litt sånn nivåmessig, så visste vi på en måte ikke så mye, ja, også litt med tanke på omleggingen da, av divisjon, at vi på en måte vet at vi må gjøre det ganske bra for å gjøre det hele tatt kunne holde oss. Men vi har jo egentlig gjort det samme i hver kamp, at vi på en måte fokuserer på oss selv, og på en måte gjør det samme, og ikke ser for mye på tabell da. Og at vi på en måte teller opp til slutt. Mm. Hvis vi ser på første heimakampen da, det er jo noe Robert har snakket mye med oss om, hvor moro det var, og andre folk i klubben har nevnt det til oss. Hvordan var den opplevelsen av første seriekamp på Fossegane campus der med folk på tribunen og alt mulig? Hvordan var det? Nei, det er vel kanskje noe jeg husker best i løpet av denne første vårsesongen.
Det var jo veldig masse folk på tribunen. Det var første kampen, eller heimekampen med Dikka på tribunen. Og vi spilte mot Frigg, som vi visste var et veldig godt lag. Og vi vant vel 2-1 hvis det husker rett. Nei, så det var veldig kjekt. Og det ga jo en veldig god start på sesongen da, med, sånn, med 6 poeng på de første kampene. Og, det virker som det var ganske mye selvtillit i gruppe også. Kampen etterpå, da var mot Loddefjord i cupen, da tappte de jo da. Men så vant det 8-2 mot Snøgg på hjemmebane igjen. Så etter de 3 første kampene i serien så hadde de jo 3 seire. Hvordan var liksom da at det gikk såpass bra da? Jeg tror det var veldig viktig for at det har gått så bra resten av sesongen også, kanskje. At du på en måte fikk den selvtilliten i starten. Hadde vi tapt de første kampene, så hadde vi på en måte... Ja, da skjer kanskje noe med deg da, at du på en måte blir litt mer, eller at du vet, får mer press på deg til å prestere da. For vi vet jo at i år så er alle poeng veldig viktige. Og da ja, skiller veldig lite fra opprykk til nedrykk på en måte i år. Og så har vi sett at, som vi nevnte nå, det vant hjemme mot Frigg, som var spådd over i toppen. Så klarte det uavgjort bort mot Grei. Det slo Ulski, så de har slått disse gode lagene. Og så har de sleppt inn ganske lite mål. De hadde jo en rekke med 7 kamper der de ikke slapp inn et eneste mål. Er det noe de jobber mye med på trening, det defensive? Ja, vi har jo fokus selvsagt både på det defensive og det offensive. Men vi har jo veldig fokus på det med struktur i laget da, og alltid ha balanse i laget. Og det er jo veldig viktig på en måte å være gode defensivt for å kunne være gode offensivt da. Og så ja, øver vi jo veldig mye på det med presset da, med å sette høyt press. Og, ja. Og når vi går ned i lave presset, at det ikke blir en sånn mellomting på en måte. Så vi har jo jobbet ganske mye med det, og føler på en måte at alle spillere i gruppa da, forstår det veldig godt, og at vi er veldig samkjørte sånn. Det er noe som jeg har hørt i intervju med sånn, trenere for motstanderlag og sånn etter kampen, at de har vært veldig sånn overrasket over det presset. Og da at det er såpass unge spillergrupper, kan det ha påvirkning på det, tror du? Det møter jo mange som er veldig sånn rutinerte, sant? Ja, jeg tror det kan ha påvirkning. Så noen lag vi møter, ja, det er kanskje litt mer sånn fysisk sterke på en måte. Men da at vi på en måte klarer å sette det presset, at det er på en måte en av styrkene våre som lag, da tror jeg det har vært veldig viktig for at det har gått så bra, ja. Du nevner at du møter ganske mange lag med mye eldre spillere. Hvordan er det? Er det noe, merker du at det er noe de har en fordel, altså kanskje ikke sånn som har, altså det er ganske mange tenåringer på laget og sånn. Hvordan er det å møte spillere som ofte kan være 10 år eldre enn alle andre på laget? Ja, jeg har jo egentlig ikke tenkt sånn veldig mye over det selvsagt, så på en måte har jeg litt mer erfaring kanskje, men jeg føler på en måte vi har løst det veldig godt, og selv om vi har på en måte mange unge spillere, så er jeg veldig imponert over på en måte hvordan de har tatt nivå da. Og det har på en måte, har jeg egentlig ikke merket så veldig stor forskjell på det. Vi så jo da nå heimekampen mot Grei, som dessverre endte med 2-0-tap da. Men da var det jo en snitt alder på 10 år i forskjell, eller sånn, fant ut. 17 år og 27 år, sånn, så det er ganske mye erfaring i det møtet. Så sånn sett er det jo imponerende at de har tatt såpass mye poeng mot det laget nå. Så har vi fått inn et spørsmål der. Noen som lurer på hva du synes om nivået i ligaen. Nå har jo de ikke møtt disse lagene før, som du sier, og ja, kanskje du kan sammenligne litt mot det de har møtt før? Ja, det er jo veldig stor forskjell da, på lag sånn generelt i andre divisjon. Og avdelingene også kan på en måte variere veldig. Og det er jo nok litt av grunnen til at jeg nå legger om og reduserer antall lag, for at det på en måte nivået skal bli jevnere da, og høyere. Så jeg tror nok det er på en måte nødvendig, selv om kanskje det, noen mener det er litt vel mange lag å kutte. Men ja, sånn som du ser ut fra tabellen, så er det på en måte de 5 øverste lagene kanskje som skiller seg litt ut. Og da viser jo kanskje litt av resultaten også, at det er jo noen kamper det spillet der det er veldig lite mål involvert, sant? Og så kan det vinne 8-2 mot Snøgg, liksom. Ja. Så
En ser jo da at det er stor variasjon i ligaen. Denne sesongen her, de nevnte jo dette tidligere også, men de spiller jo bare mot lag i Oslo-området. Så vi sier at det er jo en del turer da, og litt lange turer til Østlandet. Hvordan er de turene? Hva er det dere driver på med der? Hva er det stemningen? Nei, det er jo først og fremst veldig kjekt og sosialt. Og det er veldig bra, bra grupper. Og jeg føler alle spillerne går veldig godt i lag. Så det er egentlig bare veldig kjekt å reise på bortekamper. Og det er nok det er en veldig viktig del da utenom på en måte selve trening og kamp også. Så jeg synes det har vært veldig bra i år. Vi har også fått inn et spørsmål. Det er noen som lurer på hva du synes om selve arrangementet rundt kampen. Om det er stor forskjell på heimekampene og bortekampene i forhold til hvor mye som skjer rundt at det er kamp da. Det er jo veldig kjekt nå når vi har spilt på campus da. Da gir det litt ekstra på en måte for å spille her. Og da vet jeg andre lag også har kommentert og synes det er veldig kjekt å komme hit og få spille på en så fin stadion. Du ser jo da alle de, det er jo ikke alle lag vi spiller mot, så på en måte spiller på en så fin plass, så da vi gjør det. Så det gir jo veldig mye. Som du nevnte, du har jo innom ganske mange forskjellige stadioner. Ullkisa for eksempel, de har jo en stadion som er ganske bra. Altså, var vi jo på Tørteberg mot Frigg, sant? Der er jo nesten ikke det brune. Hva er den fineste stadion du har spilt på bortebane i år, synes du? Nå vet jeg ikke om jeg hoksa alt, men det er jo kanskje Ullkisa, som du nevner, ja. Så har hatt den fineste stadion. Men du merker jo også forskjellen på det at vi har jo hatt ganske bra med folk på tribuner på heimekampene våre. Egentlig hver kamp. Og du så vel da, jeg tror kanskje de ikke er i saftkokeren. Det var flere enn hva som var heimepublikum for deg da. Så du ser jo en forskjell der. Det var jo litt artig der, for vi har jo med oss trommer. Og så så vi at ene borte i Ullkisa da, så ble det litt sånn jeg tror jeg måtte vise at jeg hadde tromma deg også. Så da gikk han inn og hentet tromma, spilte i 20 sekunder, og så satte han inn igjen. Så, ja. Nei, vi har jo opplevd da på flere kamper at det er ikke så mye heimesportere nødvendigvis. Så nei, så vi da på frikampen også, og da var det familie av Sogna-spillerne på en tribune, og så var vi på en tribune. Så. Ja, hvordan er det egentlig på kampene da? Når vi spiller borte kampen, så har vi arrangert tur av og til. Hvordan er det at Det er dikka som eier tribuner opp på en måte. Føler du at det gir deg en stor fordel i sånne kamper? Ja, absolutt, så føler jeg det. Og jeg tror det altså, har vært veldig viktig for at det har gått så bra. Det er veldig masse som spiller inn. Og dikka blir jo, eller publikum blir jo en form for den 12. mann. Sånn at det absolutt så tror jeg det har vært veldig viktig. Og det har gitt oss veldig mye motivasjon og ekstra energi. Det har jo vært noen moro kamper for oss når vi har sett damelaget på hjemme bort. Vi har jo satt ut både spillere og dommere rundt om i landet her nå. Ja, det var på frikampen at vi fikk kommentar fra dommeren at hun heier på oss. Ja, hun var veldig fornøyd med oss, ja da. Ja. Det var for det var samme kampen som Robert fikk gult kort for å kjefte på dommeren, og det var ganske mye som skjedde i den kampen. Så. Ja, det var jo det. Men hun var strålende fornøyd med oss i alle fall. Og så har vi fått kommentarer fra motstandere også at det synes vi gjør en god jobb, så... Ja, det gjør det ikke absolutt. Det er helt sant. Så har vi også sett motstandere som har blitt litt livredde og snurt seg litt rundt i skrekk når diverse ting har blitt ropt mot deg. Så man får begge deler her, ja. Det er nok mange som ikke er helt vant til det, kanskje. Altså. Det er jo ikke alle kampene vi liker mange på, men vi prøver når vi kan. Skal vi se. Vi har litt spørsmål om hva du tenker om fremover, da. Nå vet vi da at du er jo ute med skade en stund enda. Men hva vil du si liksom hovedmålet ditt innenfor fotballen? Ja, nå er det jo målet først og fremst å bli skadefri. Og jeg håper jo at jeg får med meg litt av neste sesong da. Men nå er jeg jo flyttet til Bergen og begynt å studere der. Sånn at planen var jo egentlig å trene med et lag der og spille ferdig høstsesongen nå for Sogndal. Men det går jo ikke nå, så når jeg er klar igjen, så blir det vel fort et lag i Bergen, siden avstandene blir jo litt store, på en måte med trenings- og kamp hver dag her da. Men jeg håper jo at jeg en gang kan spille for Sogndal igjen også,
Og jeg kommer jo til å følge veldig med på dem, fordi at, ja, jeg er jo fortsatt like glad i Sogndal og laget her. Sånn at, ja, men så fokuset nå er egentlig å bli skadefri. Og så, ja, en ting som er sikkert, det er jo at jeg skal spille fotball igjen. Så får vi se hvordan nivået jeg starter på. Du nevner at du har begynt å studere. Hva linje er det du går på? Jeg har begynt på sykepleie i Bergen. Og hvor mange år er det studiet? Det er 3 år, og så har jeg lyst til å ta master på sikt også, men da må jeg jo jobbe 1 eller 2 år før jeg kan begynne på det. Ja, så du har noen år igjen da? Ja, jeg har det. Men har du lyst til å, i fremtiden, har du lyst til å bo her i Sogn, eller har du tenkt deg å bo en annen plass da? Jeg har vel ikke tenkt sånn veldig masse på da. Det kommer jo litt an på jobbtilbud, og ja, jeg må jo gå litt etter det også på en måte. Nei, så da får vel tiden vise. Og så det klassiske spørsmålet. Hvis du ser liksom inn i spåkuler, hvordan ser det for deg selv om 10 år? Nei, det er vanskelig å vite. Det vet jeg egentlig ikke. Ja. Ok, litt sånn utenom fotballen da. Har du andre interesser og ting du liker å gjøre på fritiden? Det er vel egentlig fotball jeg alltid har brukt mest tid på fritiden, helt fra jeg var ganske liten. Sånn at det er vel mest å, ja, trene generelt, det er jeg jo veldig glad i. Sånn at heldigvis for deg så, ja, jeg er veldig glad i å trene, sånn at jeg tror det skal gå bra nå i opptreningsperioden, for trening blir det, selv om det blir en stund uten fotball. Så det er veldig mye trening som skal legges ned, sånn at, ja. Det er det helste jeg liker å drive med. Bruker du mye til å se på fotball også? Ja, absolutt. Så liker jeg veldig godt det. Egentlig, ja, både kamper internasjonalt og på en måte, ja. Dame og herre, ja. Jeg liker jo veldig godt det. Har du et favorittlag? Jeg liker veldig godt Liverpool, det. Sånn at, men jeg er jo ikke der at du må få med absolutt alle kamper. Og jeg liker å se på andre lag også. Men jeg synes de er ekstra gode. Ja. De siste årene nå har jo det vært veldig bra. Ja. Samme så Robert også er dette der. Ja. Ja, jeg tør ikke å si noe annet nå. Nei. Er det sånn at det er mange Liverpool-fans i laget nå, eller i Sogndal? Jeg vet egentlig ikke helt, men pappa også er der da. Sånn ja. At, ja, jeg har vel kanskje ikke hatt så masse valg heller. Ja. Det er greit å velge det trygge. Ja. Ja, man velger ofte ikke selv fotballag, det er litt sånn det. Det er ofte sånn, ja. Vi har et par dilemmaer mot slutten her. Det som jeg alltid pleier å spørre om da, vil du heller vinne 4-3 eller 1-0? Ja, det var vanskelig. Nei, kanskje 4-3? Da heldte du å se på Emanuel Grønner-linja da. Ja, han var veldig foretrekket da. Han liker 4-3, mens keeperen er alltid 1. Keeper og forsvarsspillere 1-0. Ja, det skjønner jeg. Det var jo litt artig med Emanuel Grønner, for han er... Han sa jo, vi har jo vunnet 4-3, der han skåret 3 mål og 1 mål i vannet, sant? Så det, ja. Er ikke så mye som er bedre enn det, kanskje. Og så, hva foretrekker du av heimekamp og bortekamp? Jeg får vel trekk i vel, kanskje, heimekamp. I alle fall sånn som det var i år, så har jeg så sagt vært veldig kjekt å spille her da. Men så liker jeg veldig godt bortekamp også, og jeg synes det er veldig kjekt å, ja, reise med laget, og du får på en måte... ekstra tid med laget litt sånn utenom selve kampen da. Sånn at begge deler er kjekt. Ja. Neste dilemma da. Vil du heller ha opprykk eller cupgull? Oi, det var vanskelig. Nei, da vet jeg ikke om jeg klarer å velge egentlig. Begge deler hadde jo vært veldig bra. Ja, begge deler hadde jo vært veldig bra. Så hadde jeg ikke takket nei til det. Og så litt sånn, som ikke har med fotballere da, ville du heller reist på fjelltur, eller ville du tatt en tur på strandet? Jeg er egentlig veldig glad i å gå fjelltur, så jeg tror kanskje det hadde blitt det. Yeah. Neste da, det er du mest glad i Norges ferie, eller utenlandstur? Nå det siste året, så har det jo blitt Norges ferie, på grunn av litt diverse først. Jeg tror det er 3 utenlandsturer som har blitt avlyst for oss nå. Først så var det vel... Første året så hokste jeg faktisk ikke helt hva jeg gjorde det, og så kom korona, og så var det flystreiken nå i sommer. Vi skulle jo egentlig reise dagen etter frikampen, så da sto vi på flyplassen og
komme seg selv gårde. Sånn at neste sommer så tror jeg det må bli en utenlandsferie. Ja. Mm. Det er klart, det er sikkert mange nå som har gått noen år uten å få reise, så ja. Det var kjekt å få gjøre det igjen også. Og så, sist jeg har skrevet ned, vil du heller se en god fotballkamp eller favorittfilm slash serie? Nei, det må bli en god fotballkamp, tror jeg. Ja, det er jeg ganske enig. Det er alltid da, hvis du får en sånn skikkelig god fotballkamp med mye mål, kanskje, og sånn. Det er ikke noe som blir bedre enn det. Nei, det er god underholdning. Skal vi se? Da tror jeg vi begynner nærmere slutten. Ja. Har du noe mer enn oss, André? Ja, vi kan jo nevne hvor mange kamper vi har til nå da, for damelaget. Slik at folk kan huske når man skal møte opp på campus. Nå er jo det tilfellet sånn at i dag, når vi spiller inn, skulle vi ha spilt en kamp. Den var dessverre avlyst. Men det betyr jo da at Sogna får 3 poeng. Har nå 35 poeng. Og er luka på 8 poeng ned til 5. plassen. Men så er det vel ikke alle som har like mange kamper spilt heller akkurat nå? Nei, det er ikke da. Nå begynner tabellen å bli veldig vanskelig når det er sånn, vet du. Så. Ja, men så er Grei på toppen av 14 kamper. Sogna nå da med 16 på grunn av den på walkover. KFM og 14, Lyne 14 og Frig 15. Så det er litt sånn forskjellig. Hva tenker du, Andrea? Hvordan ligger det an for de siste kampene nå? Nei, vi har jo laget ganske bra an hele sesongen. Sånn at selv om det har blitt litt lite poeng nå de to siste kampene, så skal ikke vi gjøre noe annerledes enn vi alltid har gjort. For prestasjonsmessig så har de kampene i alle fall i perioder vært like bra som resten av sesongen. Sånn at jeg har tro på at det blir bra med poeng nå på de 4 siste gang. Og så ser vi ikke for mye på tabell. Vi fokuserer sånn som vi har gjort hele sesongen på en kamp om gangen, og så teller vi opp til slutt. Mm. Høres fornuftig ut. Kan nevne de to siste hjemmekampene nå da. 25. september klokka 3. Da var det kamp mot Øvrevoll Hosle 2. Fint å folk gikk turen til den. Og i alle fall siste kamp da mot Koffa 8. oktober klokka 14. Da hadde vært moro fått en skikkelig avslutning på sesongen da. Så men, den, i alle fall den anbefaler vi folk å komme på. Det kan jo fort bli veldig avgjørende. Det kan bli avgjørende og spennende, ja. Vi kommer frem til at herrelag har vel ikke kamp før dagen etterpå heller, så det skal ikke krasje noe der, så da har i alle fall folk god tid til å komme. Ja, de spiller hjemme mot Sørens Blink på dagen etterpå, så da, da håper vi at det ikke er mange folk på kamp. I forhold til tabellsituasjonen akkurat nå, så ligger KFM 2 poeng bak, men de har 2 kamper mindre spilt da. Så det har vært veldig spennende å se siste kampene nå, for det kan skille mye. Skal vi se. Da skal du få det spørsmålet som alle får. Har du noe sånn du har lyst til å avslutte med? Noe du vil si til deg som hører på? Nei. Altid like mange spørsmål. Ikke noe som kan komme på, tror jeg. Nei. Da sier vi bare tusen takk for at du tok turen. Takk for at jeg fikk komme. Og så takk til deg også, André. Og så høres vi igjen til en ny episode i neste vega. Superlag for sånn land.